I dag skal vi skate Bavallen. Bli med og høre hvordan det gikk med gutta. Hei gutter! Hei! Hvordan gikk det i dag? I kveld, eller? I kveld? Eller hva? Blir dere med opp og kjøre litt, eller? Hva? Hos hvem du? Nei, bare glem det. Vi kjører selv. Ja, vi syns den da. Ja.